Dette er en Relax Mini fra X-Plane. Et multi-massasjeapparat, kan jeg nesten si. Litt lite, hendig, oppladbar, slik at du kan bruke det overalt. Vi har mange funksjoner, blant annet dette lille hjulet her. Så du rett og slett kan bare rulle, og det er faktisk enda mer behagelig enn det ser ut. Og hvis du får en venn til å hjelpe deg, så kan du komme til punkter som du kanskje ikke treffer. I tillegg så har du en vibrasjonsdel. Hvis du har triggerpunkter som er ømme, så kan du vibrere. Det betyr at du løser opp i muskulaturen. Og så har vi altså to elektriske punkter her. Hvis du har litt fukt på de, så sender de ut elektriske impulser. Da øker du blodgjennomstrømningen, og du kan bli kvitt smerter. Så dette lille apparatet har mange gode funksjoner. Du kan faktisk bli avhengig av dette.